Og her, ytterst på Tjøms sydspiss, ligger dyreparken på verdens ende. Og her på verdens ende er det et yrende dyreliv. Ja, det er også et yrende folkeliv her. Det er fugler, fisker og diverse dyr. Og vi har fått en av veteranene fra denne dyreparken til å fortelle litt om sine... dyrepasser Andersen. Andersen, de har vært her lenge. Ja, jeg har vært her lenge. Ja. Hvor lenge har de vært her? Jeg har vært her i hele mitt liv. Ja, og de er her om vinteren også. Nei. Om vinteren er jeg i Afrika. På Nilen spreder. På syr der. Ja, akkurat. De fuglene de setter mest pris på, Andersen. Pris på. Hvilke fugler er det? Og det er absolutt annen. Annen? Annen. Annen, ja. Gakken. Ja, og hva er problemet med å ha endene i dyrehavet? Om våren er det ofte problem å få endene til å møtes. Ja, kan de også etter... Hva er det beste ender vet? Og det beste de vet? Av mat? Kan, ja, av mat. Det er boller. Boller, ja. Kan de etterligne noen dyrelyder? Jeg kan... Jeg kan etterligne... Hallo. Jeg kan etterligne emu. Australsk emu. Store emu. Ja, hvordan låter emuen? Buen. Den ligger. Når den parer seg. Ja. Hysj med deg! Og det var det vi hadde lyst til å snakke med dem om. Honorar. De skal ha honorar. Honorar. Honorar, ja. De skal få honorar her. Et øyeblikk skal de få honoraret. Sånn. Takk. Takk for det. Takk for oss herfra.